da startet vi noe som ble et veldig sterkt antirasistisk engasjement i Norge. Veldig ulikt fra, og eksepsjonelt annerledes enn Sverige og Danmark. Da vi begynte å jobbe sammen med kvinnebevegelse og si at rasismen er også kvinnekamp, så ble jo vi egentlig henvist til internasjonal solidaritet og den seksjonen at innvandrerkvinner da tilhører utlendingsloven, eller deres rettigheter er der, og de er liksom utlendinger. Og det var en situasjon den gangen at det var en del nynazister på banen, og den ble systematisk bagatellisert. Og vi synes jo ikke det var noe særlig ålreit. Det arbeidet som startet for 40 år siden var ikke bare en kamp mot rasisme, men også like mye et arbeid for fellesskap. Verden var i ferd med å bli et sted. Ting som tidligere hadde vært atskilt hadde begynt å blande seg. Og den store verden var i ferd med å komme til Norge i form av innvandring med sine skikker og med sin mat og sine klær og sine religioner og sine språk. Immigrantenkollektivet og antirasistbevegelsen som kollektivet er en del av, har aldri vært knyttet til et politisk parti. Så utover i Norge, vi startet veldig mange ulike aktiviteter i tillegg til et tidsskrift, også antirasistisk senter og radio og aksjonsgrupper for å informere. Den amerikanske aktivisten, feministen og frihetskjemperen Angela Davis konstaterer hele tiden at freedom is a constant struggle. Da jeg kom til Norge i 1975 og tilbake, jeg reiste litt fram og tilbake mellom USA og Norge, så ble jeg sjokkert over de rasistiske uttrykk jeg hørte fra nordmenn som var ubevisst. Man oppdaget at her var det nødvendig å gjøre noe for å hindre systematisk forskjellsbehandling på bakgrunn av hvor folk var født. Det vi er for er like rettigheter, like borgerrettigheter. Vi er også mot den såkalte omsorgsfulle diskrimineringen, hvor man syns synd på noen. Man er ikke direkte aggressive mot noen, men man tar det med fordi man syns synd på noen. Den likestillingspolitikk manglet perspektivet av at hvordan det er å være kvinne og minoritet. Og i dag kaller vi den interseksjonalitet. Vi hadde hatt et stor borgerrettskamp som egentlig hadde begynt like etter borgerkrig i USA, men som kulminerte i et Civil Rights Act 1965. Og da følte vi at vi hadde nådd et antirasistisk samfunn. Men i Norge så var det helt greit å snakke om at afrikanere var greit i Afrika. Det er kanskje en misforståelse når folk tror at vi er for absolutt alt. Det er vi ikke. Det vi er for er like rettigheter. Så minoritetskvinnes stilling i Norge er veldig avhengig av de patriarkalske rasistiske systemer i Norge som da definerer minoriteter utenfor og minoritetskvinner enda lavere. Opplever at oss lykkes med å få forståelse for den definisjonen av rasisme som vi hadde. At vi fikk forståelse for at Norge ikke var uskyldsrent i den sammenheng. Så antirasistisk arbeid i Norge, det begynte som politisk, aktivistisk arbeid, men ikke som partipolitisk arbeid. Altså det er et radikalt humanistisk menneskerettighetsprosjekt dette dreier seg om. Vår perspektiv var jo at minoritetskvinner, eller den gangen kalte dem innvandrerkvinner, når de kommer til Norge, så sier man at i Norge har man likestilling. Men den likestilling gjaldt ikke minoritetskvinner. Vi må stå fram med den verdighet vi har for like rettigheter og medbestemmelse for alle som er her, og reelle muligheter til å bruke lovverket på en måte som er også lik for alle. Takket være hjelp fra både politiske partier og fra arbeiderbevegelse har vi da klart å oppnå et visst enighet om at
åpen rasisme ikke er godkjent. Men fortsatt så er det de strukturelle forholdene at minoritetskvinners status er avhengig av i mange tilfeller utlendingsloven, og utlendingsloven ofte får forrang for likestillingsloven, den kampen fortsetter. Så vi, etter 40 års kamp, så kan vi ikke si at vi kan nå slappe av og gå hjem. Så partipolitisk uavhengighet er ytter oss en styrke, og vi har vært uredd å kritisere politisk parti når det trengs, for eksempel da myndighetene innførte innvandringsstoppen i 1975 og senere fremmedloven og paragraf 186 og så videre, diskriminering, hvor vi kunne være uredd og poengtere hva som skulle gjøres, slik at partiene forstod at det er viktig å ha innvandring og flyktningpolitikk som en del av deres program. Dagens situasjon er veldig utfordrende, og det er et veldig stort behov for at vi alle skjønner og er med på og debatter rundt lovendringer, politikkendringer og mobilisering i samfunnet. I dag, 40 år siden senere, så ser vi at det arbeidet faktisk nyttet. Fordi hele perspektivet på å inkludere alle, uansett hvilken bakgrunn de har, hvor de kommer fra, og at alle skal ha like rettigheter, og at alle skal ha en naturlig plass i samfunnet, det er et perspektiv som har blitt litt allemannseie. Lærdommen etter disse 40 årene, tror jeg er at det nytter. Antirasistisk senter og miljøene rundt har klart å oppnå en del ting, har klart å ha reell politisk innflytelse, men det har også vært mange tilbakeslag. Og per dag så ser vi at det er veldig mange som er engasjert, det er veldig mange som forstår denne nyansen, at vi ikke bare sier åpne grenser og åpne alt og stakkars til noen. Nei, vi sier kun at det skal være like rettigheter, og det skal ikke, og den institusjonelle måten kontrollapparatet er bygget opp på, skal ikke brukes til å sile ut noen på et usaklig grunnlag. Vi samler alle gode krefter for å støtte antirasisme, og vi må aldri tro at vi er vunnet. Det kommer til å bli en kamp i all fremtid, og Norge kan også få en leder som ved å bruke Twitter til å nøle opp om rasisme. Det må vi passe oss for. Det er riktig å si nå. Nå sitter jeg i 2018, altså 40 år etter at dette arbeidet begynte for alvor i dette miljøet, at dette er ikke en jobb som vi blir ferdig med. Altså, vi må være våkne, vi må ikke sove, og vi må være våkne for å være oppmerksom på nødvendigheten av å ikke tolerere den urett som ikke rammer oss selv. Det tror jeg er noe av det viktigste vi kan ta med oss videre. Dette arbeidet tar ikke slutt. Det er et menneskerettighetsarbeid, og det handler om at verden er blitt et sted, og vi er en menneskerettighet, og vi har et felles ansvar for hverandre. Så ser vi at det er et arbeid som må fortsette hele tiden. Det er et antirasistisk samfunn er ikke noe vi kan ta for gitt. Det er en kamp som må føres hele tiden, hver eneste dag, både i holdning og i handling. I dag så har vi på en måte gått litt tilbake til 80-tallet, både når det gjelder at nazister er blitt alminneliggjort og bagatellisert. De marsjerer på gatene med beskyttelse fra politiet. Og det norske samfunnets ansvar for diskriminering, rasistisk diskriminering, er også bagatellisert. Den viktigste kampen at samfunnet nå anerkjenner at unge jenters situasjon må tas og ses inn i en flerdimensjonal perspektiv. Så det er veldig viktig. Så vi står sammen, og vi kommer til å fortsette.